Hei og velkommen til en ny video. Her befinner vi oss ombord i bilferga Aukra en desemberdag i 21. På vei mot Hundavika, Dogs Bay. Der er det bare å få vasket rutene så man er klar til ankomst. Jeg har fått litt forespørsler på om jeg kan forklare litt hva som ble gjort på vei til kai. Kan gjøre et forsøk. Begynner vi da lengst til høyre på kontrollpulten her, så har du regulatoren. Den justerer turtallet på hovedmaskinen. Neste hendel det er aktre pitch, vridning av propellbladet på aktre propell. Tilsvarende på forre propell på venstre side. Skrur her av autopilot og tester at roret responderer sånn som det skal. Det gjør det. Har jo da aktre ror på høyre styrekule og forre ror på venstre styrekule. Trekker her av aktre pitch og turtall. Trekker litt av på forre pitch. Kobler inn forre propell. Venter på at han er inne, det er han der. Øker turtallet igjen til manøverturtall. Og vi er da klar til å begynne å bakke med forre propell. Altså den som pisker opp propellvatten i bauen. Bruker jo da forre propell til å redusere fart med. Aktre propell, den lar det stå sånn som den står, stort sett hele tiden på vei mot kai. Da har du styrefart. Du må ha en vannstrøm over aktre ror for å ha styring, rett og slett. Starter her hydraulikken sånn at løftebein går opp. Dessverre for deg som er med på denne turen, så er det ikke Rio de Janeiro som venter på andre siden her. Men Hundavika er fint der altså. Det er det. Regulerer aktre ror og forre propell, sånn at man har den vinkelen man ønsker inn mot kai, og den farten man ønsker inn mot kai. Man prøver i utgangspunktet å regulere så lite som mulig, og holde et fast punkt for å ha jevn belastning på motoren. Men ja, det er ikke alltid man får til det da. Her er ganske stor dødgang på hendelen på Aukra, eller var stor dødgang på hendlene på Aukra. Den eksisterer dessverre ikke lenger i dag. Det gjør at utslagene på hendelen ser ganske voldsomme ut i forhold til faktisk effekt. Her ser dere at også forre ror tas i bruk. Det har mest effekt når du har fått ned farten sånn som her, og bruker vi det til å få ferga helt inn til lederen i rett posisjon. Ja. Siste justeringen her nå, før man er fremme. Og der var vi på plass. Legger da aktre ror eller styrbord, tar ned turtallet og ser at man har det pådraget man skal ha for å ligge oppe i kaia. Slår av bryteren på bauen, som vi sier. Ja, da nærmer seg avgang samme kai, Hundavik. Starter hydraulikken, sånn at fallet man har trykk mot kjørebro. Det er veldig greit å ha sånn at ikke fallet man blir stående høyere opp enn han skal. Da kan det bli skade på kjøretøy som kjører ombord. Koblet inn for propell, har hatt pause her, derfor er den utkoblet. Normalt så er ikke den utkoblet i korte opphold i kaia. To stykker.
Det var da fryktelig til fart på regulatoren der. Det er ikke helt bra, men det får så være. Legger forpropell akterover for å skubbe oss fra kai. Vrir akter ror hardt på abord for å vri oss ut fra leder kai. Skubber da med den aktere mot kai. Har fått den vinkelen man skal ha, så kan man rette opp roret og sette akterpropell i 0, som det kalles der. Og da kan man også kløtsje ut den, koble ut, sånn. Og da kan man legge den flatt for å få minst mulig motstand gjennom vannet på den propellen. Øke litt turtall, og da har man gått ifra kai. Resten blir gjort ifra andre manøverpulten, og det har du sikkert en eller annen video en gang senere som kan vise.